Jeg må legge til lyden over den sammen, skjønner du. Må senke det. Og det gjør du med klapp? Ja. Hei alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Jeg har med meg... Hater du det? Sille. Og vi hadde egentlig laget en sånn smaker kinesisk godteri-video, eller et eller annet sånt. Men den ble jo så... Den ble faktisk dårlig. Den ble skikkelig dårlig. Ja, det er lov å si. Så, i dag så skal vi ha si det eller spis det, som jeg mener Agnete var den første til å pufante på norsk. Jeg vet ikke. Vi skal i hvert fall lage si det eller spis det. Og det går ut på at vi stiller hverandre spørsmål, og hvis man ikke vil svare på det, så må man spise noe av det vi har her. Da kan jeg gå gjennom hva vi har. Vi har... Champignon heter det. Ja, yes. Champignon, og den her er rå, er den ikke det? Hermetisert, er det noe? Hot jalapenos, kattemat, og så har vi sylteagurk, tabasco, sukkerlikør og... Sukkerlikør? Kulør. Og så har vi, hva heter den? Sardiner. Men tvisten er det at Sille får ikke lov til å få noe av kjøttet, fordi hun er... Det er jo bare to ting med kjøtt. Ja, nemlig. Det er jo de to verste tingene, men... Ja, nemlig. Kan begynne. Du må først velge hva jeg skal spise. Ok, ja. Du kan begynne med sardiner. Å, herregud, ta den verste først, du. Er du klar? Ja. Hvor mye penger tjener du på YouTube? Men det er så stygt sagt. Jeg har ikke lyst til å si det. Men samtidig så er skattelisten ute, da. Fuck, det er en twist jeg ikke har tenkt på. Men jeg har jo ikke lyst til å si det beløpet, for jeg synes det er veldig ekkelt å si. Hvis du skjønner? Jeg synes liksom hele pengegreiene er veldig ekkelt. Kan jeg bare åpne opp og se hvordan det ser? Uff. Du må spise en hel fisk, liksom. En hel fisk? Eller hue. Ah! Man ikke hoder her, da. Men jeg har ikke lyst til å si... Åh, jeg kan ikke spise en hel sånn. Det finner jeg meg ikke. Det skjer ikke, Sille. Ikke en hel en. Ikke hele? Nei. Nei, du skal ikke slippe å ta hel. Du kan dele i to. Okay. Har du spist sardiner før? Nei. Blir på om det knaser i beina. Er det bein oppe? Det er jo en hel fisk. Igjen. Ja, men jeg tenker sånn at hvis folk vil vite, kan de søke det opp selv, men... Watch out, because I can see every one of you guys searching me on skattelistene. 1, 2, 3. Åh, du, det er så strengt på den. Nå begynner du. Jeg hadde tenkt å velge kattematen. Ja, kattematen hadde vært bedre for fisk. Nei, det tror jeg ikke noe på. Åh, ja, men jeg hater fisk! Innvåler og... Nei, nå vil jeg ikke. Nei, men jeg tror faktisk jeg må si det i stedet for. For jeg greier ikke. Jeg greier ikke. Jeg er jævlig pinglete på det da. Jeg greier ikke å spise den. Det hadde jeg ikke trodd. Hvorfor må jeg stå på min side? Det lukter dritt. Åh, jeg tror jeg må si det. Det varierer veldig fra måned til måned hva man tjener. Og det kommer veldig an på hvis man har en sponsor, og hva den sponsoren betjener. Betaler. Siden YouTube er den eneste jobben jeg har, så tjente jeg... Åh, jeg kan ikke... Altså, skatteetaten er egentlig feil. Fordi man tjener egentlig mer enn det det står på skatteetaten. Men jeg kommer i hvert fall ikke til å si det, så... I følge skatteetaten så tjente jeg 661.000. Åh, jeg trodde det var bankers spørsmål. Det var det! Men... Det der. Og jeg er veldig flau fordi jeg sa det, fordi det er... Åh... Ja, det er jo... Du sier jo aldri. Du sier det jo aldri. Til noen. Nei. Ok, nå var det din tur. Ja, men hva skal jeg velge da? Sylteagurk. Hvor mange har du hatt sex med? Det er egentlig ikke noe fælt å si det. Men det er samtidig sant. Men samtidig så har jeg ikke noe lyst til å si det. Hvor morra du ser denne videoen, pappa din? Kommer denne dunsten opp her? Skal jeg bare gjøre det? Skal jeg ta hele? Ja. Jeg får dritt! Er det så ille med sylteagurk? Jeg liker det, jeg. Jeg hadde gått på. Jeg klarer ikke å sage det. Ta så tygg opp. Du svir jo i munnen. Ja, ja. Å, fy faen. Er du klar? Tabasco. En tesje. Hvem i Splay misliker du mest? Å, herregud da. Det er litt vanskelig, for jeg misliker jo ingen egentlig. Som betyr at jeg må... Jeg føler kort og tror jeg bare tar det der. Man skal liksom ha én dråpe... Nei, du, det er pinglete. Ja, jeg vet det. Men se hvor treg den er da. Ok, this is for all the Splay people. Nei, men det er jo litt vanskelig, for jeg misliker jo ingen, så... Nei. Jeg trodde det skulle være verre, faktisk. Hva faen er det med buffalo? Det er sånn, okse. Ja, men det var jo ikke så ille lenger. Du kan få lov til å få den. Åh, det lukter fortsatt sånn. Dritt. Hvis du kunne redde mammaen din eller pappaen din, hvem? Du, det spørsmålet hadde jeg også, men så tenkte jeg da, få drøyt. Nei, men hvis du liksom, hvis de er holdt på å dø. Ja, jeg drikker på den, for det klarer jeg ikke å svare på. Det var veldig svart. Nei, du kan ikke gjøre det der. Er du klar? Du har ikke tenkt å svare litt, da. Nei, hadde du svart? De er bra på hver sin måte. Hei, mamma, pappa. Jeg sa ikke du skulle spise, jeg sa du skulle spise. Du tar deg frisk. Ja, men kan den da være inne i kjeften? Ja, det kan godt henne. Oi, du må tenne alle dine.
Å, herregud. Smaker det vondt, eller? Jeg vet. Jeg var tårer i øya. Det var ikke så veldig godt. Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke å beskrive det. Da tar jeg kattemat. Hvor mange har du hatt sex med? Ja, men det skjer ikke. Da som lurer så er det her gourmet kattemat med laks. Goldmos. Åh. Men det så jo ikke ut som på pakningen. Jeg håper faen ikke du mener jeg skal ta en hel tesje med det greiene her. Du kan trenger å ta en hel. Det ser jo ut som rong. Åh, for faen kattemat. Vi har jo ikke svart på nesten ett spørsmål, jo. Jeg kan ikke si det. Jeg kan jo ikke det. Jeg kan ikke si det, heller. Da holder meg på nesa, da. Det føles veldig ikke lov. Ok, nå skjer det. Jeg gjorde det. Ja, hva faen skulle jeg gjort, da? Rett ut i vasken. Det smakte jo til rom. Du skal få lov til å få... Ja, du kan få champagne. Hvem YouTuber har du fått dårligst inntrykk av, som, altså, av de du vet om? Som er norsk, de har møtt, eller de jeg vet om. De du vet om. Det ser jo ekkelt ut, ja. Det er jo bobler oppi det. Er det slemt å svare på? Ja, det er jo egentlig det. Det er liksom sånn, den du har fått dårligst inntrykk av, så kan den ikke være sånn virkelig. Kan det være sånn... Jeg har fått dårlig inntrykk av meg, hva faen egentlig? Men jeg lurer på hvem det er. Jeg er ikke noe slem. Nei. Jeg har ikke lyst til å gjøre det. Nei. Hvis han skal... Kan du ha godsen? Nei, spyr du? Jeg vet ikke om det er konsistensen eller... Din tur, da spør jeg. Du har fått alt det verste nå. Det er så kult her. Hvilken norsk YouTuber synes du lager dårligst videoer? Vet du hva, det kan jeg faktisk svare på. Tiffy. Tiffy eller Tiffy. Han der som prøver å være Popolino. Han bare lager dritdårlige gaming-videoer, sitter der og snakker dritt, og tror han er liksom sønnen til Popolino eller noe. Hvem er Popolino? Jeg er bare topplig. Du har nødt til å ta den. Hvem av dine venner irriterer deg mest i nærmeste? Må jeg si navn? Ja, det er veldig lite vi tør å svare på, jeg tror. Jeg tror det er noe du liker minst, men det er jo... Var den så ille, liksom? Jeg har ikke noe sterk, men smakte ikke noe godt. Nei, den smakte ikke noe godt. Du skal, ja, da kan ta den. Har du hatt klamydia? Hvis jeg ikke svarer, så skjønner jeg alt det uansett. Åh, fy faen, det der var faktisk et bra spørsmål, men jeg har jo ikke lyst til å... Hvor ringer meg til? Det andre kameraet mitt dykte opp for strøm eller sånn. Ta igjen noe forrige på det, som er litt ekstra sterk. Vet du, jeg kan ta to, faktisk. Ja, for jeg har så ikke lyst til å svare på det her. Det her fordi det smaker. Det var i hvert fall det vi hadde for... det var snart også. Dette er altså det lørdagsgodtet vi spiser denne lørdagen. Men hvis dere likte videoen, så gjerne inn. Dems det. Jeg så trillet. Hvis du lurer på hvem hun er, så søk nå på Instagram. Hun heter Sille Stokkla. Ja. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det!